Davis. Nummer 42, ja. Kjørt. Ta den på hodet, i buksebeinen. Tror på plass hjemme. Good morning everybody, we're in Sweden, part 2 vlog, boom. Bam! Gå med tur. Flotte greier. Mat. Nei. Vi hos de andre paret med besteforeldrene mine. Skal ikke gjøre noe spesielt i dag, men skal en del ting senere i veka. Wow. hele denne trampolina her. Og så bort til den der foam-pitten, sant? Og så første man dit. Og så skal man hoppe uti. Er du klar? Nei. Ja, men vent, det er jo kids her. Skal alle i en linje? Ja. Det er ikke lov engang. Yeah. Ja, ok, klar? Hei!
Så typisk! Tobias var bare fordi jeg feilet. Dere lagde det sånn fart at jeg måtte stoppe for føttene mine bare... Ja, jeg krasjer under kanten så gjør at du kom forbi meg. Sure. Nå vet alle at jeg vant. God morgen, folkens! Jeg står rett attmed en motorvegg, tror jeg. Jeg venter på bussen til Kristina, så det er veldig mye bråk her. Jeg er fortsatt i Oslo, men jeg skal stikke nå. Bye, Oslo. Fuck you. Jeg kødder.